Da var klokken 12 her hos oss alle sammen. Velkommen til Nordnett. Vi sender i dag live fra Akersgata, som vanlig. Med meg på linjen har jeg Jakob Raum, som skal holde presentasjonen om ETN-er, eller børsnoterte produkter, fra Nordea Markets. Vi har satt av en time i dag. Jeg tror Jakob kommer til å bruke 20-25 minutter på sin presentasjon. Så vil jeg også åpne opp da for spørsmål fra dere som er med her. De spørsmålene, de må skrives inn. På skjermen deres er det en liten pil, eller kontrollpanel. Der kan du trykke på den pilen, og da har du muligheten da til å skrive inn spørsmål til staff. Da vil jeg få disse spørsmålene opp her hos meg, og så kan vi gå gjennom de som en Q&A-session da mot slutten av kurset. Først så er det jo alltid en del som ikke kjenner oss, så jeg bare gir en kort introduksjon til Nordnet. Vi er jo grunnlagt i 1996 i Sverige. Det er der hvor vi har vårt hovedkontor fortsatt. Det tok noen år før vi startet opp virksomhet i Norge, og det ble ordentlig fart i butikken i 2004, hvor vi gjorde et oppkjøp av det som på den tiden var den største nettmegleren i Norge, som het Stocknet Aston Securities. På den tiden også så ble det jo mer og mer populært å handle verdipapirer selv på internett, og det gjorde jo sitt til også da at i finanskrisen så var Nordnets største meglerhus på Oslo Børs, både i antall transaksjoner på børsen, men også i volum. I 2015 så er vi representert i hele Skandinavia, Oslo, Stockholm, Helsinki, København, og vi er også børsnotert på Stockholmsbørsen og Nasdaq under ticker NNB. Kort hva det får hos oss, det er jo naturligvis aksjehandel i Skandinavia, Tyskland, USA blant annet. Vi har Norges største fondsplattform, der finner du fondene til alle de store utenlandske aktørene som Fidelity, Invesco, JP Morgan med flere, og alle de kjente norske som Skagen, Carnegie, DNB, Nordea med flere. Det vi skal prate om i dag er jo det som står til høyre på skjermen her. Vi har jo også nå over 5000 børsnoterte produkter, alt fra ETF-er og ETN-er. Det er spesielt ETN-er som Nordea skal prate om i dag. Så det er spennende. Dette er en produktgruppe også som vi ser i Nordnet her hver dag, blir mer og mer handlet. Litt fordi at, i hvert fall kontra fond, så er det sånn man handler litt til ukjent kurs og tar noen dager før man får pengene sine på konto. Handler man disse børsnoterte fondene eller produktene, så vil man jo da alltid handle til kjent kurs, og man vil få likvideringen med en gang, så har man pengene tilgjengelig i det man selger. Så det er i hvert fall en stor fordel som vi får mye tilbakemeldinger på fra kunder. Så hva koster det å være kunde for de som ikke er det? Det koster ingenting. Det koster ingenting å være kunde, så det gjør man enkelt med BankID. Så vil jeg jo si det at vi i Nordnet, vi har vært veldig flinke til å komme med nye gode produkter i årene som har vært, men det blir jo også desto viktigere for oss å vise fram den verktøykassa og de produktene vi har i butikkhyllene her hos Nordnet. Så vi tror jo det er du som kan forvalte dine egne oppsparte penger best, men vi synes jo det er ålreit å kunne by på kurs og forvaltere også som kan gi litt tips og inspirasjon til sparingen din. Så i dag skal vi da høre litt mer om disse børsnoterte produktene. Og som en bridge over til deg, Jakob, så kan vi jo se litt på, ja, hvis dere vil lese mer om dette senere, så ligger det på forsiden til Nordnet, denne lanseringen som Nordea gjorde. Og da kommer man inn på en landingsside her, hvor alle disse produktene er listet her, og dere kan lese mer. Som jeg sa innledningsvis også, så er jo disse produktene blitt veldig populære, og vi kan jo gå inn her for moro skyld og se litt på hva som er mest omsatt hos Nordnet i dag, når klokken er 12.05. Det som er mest omsatt er jo Statoil. Så går vi nedover, og da finner vi da et børshandlet produkt der, eksakt derivat Bull, som går to ganger av Oslo Børs, så det er jo ganske kjent, og et av de mest brukte og handlede derivatene på børsen.
handlet i Nordnett for 4 millioner. Dette er bare det som er handlet i Nordnett. Og så går vi litt nedover her, og da ser vi at neste tilsvarende produkt, det er en bull sidrill, altså noen som tror på oppgang i sidrill. Og så finner man da BROBX indeks ganger 5 Nordea og BR DAX indeks ganger 5 Nordea. Og disse er handlet med henholdsvis 558.000 og ja, nesten 600.000. Så jeg tror at hvis det vi ser, eller det er ikke noe vi tror, det er noe vi ser. Vi ser et sterk økende interesse da for denne type produkter også her hos Nordnett. Så med det, Jakob, så håper jeg du er med meg, og jeg gir min skjerm over til deg. Perfekt. Skal vi se her. Da ser det greit ut. Det skal du gjøre. Meget bra. Da går vi i gang. Som dere ser på skjermen her, skal jeg nå snakke litt om bull og bear, eller såkalte børsnoterte produkter. Det kalles også for exchange traded products. Det er et marked og en produkttype som vi ser vokser veldig, særlig litt utenfor Norges grenser. Hvis vi ser på USA, Europa og for så vidt også Skandinavia, så er dette en produkttype som har blitt veldig populær, og vi ser økende vekst. Jeg skal nå ta en liten gjennomgang på de børsnoterte produktene som Nordea lanserte 16. september. Som det sto i innledningsvis, så var det jo hvordan man kan handle utenlandske indekser på Oslo Børs, og det er nettopp det vi har lansert. De kalles for bull og bear. Det representerer hvorvidt man tror på oppgang og nedgang i underliggende marked, men det skal jeg selvsagt snakke litt mer om etterpå. Som Tommy nevnte her, så er det bare å stille spørsmål underveis, så tar vi det helt på slutten. Da er det da kommentarfeltet på siden her, hvor man kan skrive inn spørsmål, og så leser Tommy de opp på slutten av presentasjonen. Først og fremst, hva er produktene? Det kalles for en produktkategori som kalles for ETP-er, Exchange Traded Products, som hovedsakelig da består av to ulike varianter. Du har ETN-er, Exchange Traded Notes, og ETF-er, Exchange Traded Funds. ETF-er er kanskje den mest kjente av de to variantene. De fungerer på stort sett veldig lik måte. Hovedforskjellen er at hvis du handler en ETF, så kjøper du og eier en andel av et fond. Hvis du handler en ETN, så handler du et papir utstedt av en bank. Du har altså da motpartsrisiko mot denne banken, eller mot utsteder. Og et par punkter som kjennetegner ETP-er. De er børsnoterte og handles da på samme måte som en vanlig aksje. Det gjør det selvfølgelig veldig enkelt å både kjøpe og selge produktene. Det er lave kostnader. God likviditet, altså at det er liten forskjell mellom kjøps- og salgskursen, også kalt for spread. Og det er da produkter som er koblet til et bestemt underliggende marked, og styres da av kursutviklingen til dette bestemte underliggende markedet. De produktene vi lanserte 16. september, det var da 14 varianter. De er alle koblet da til en gitt underliggende indeks. Eller to av dem er i Norge, mens resterende er da på utenlandske indekser. De handles like enkelt som aksjer. Kan selvfølgelig handle dem på plattformen til Nordnett. Og de er såkalte open-ended. Det vil altså si at det er ikke noe fastsatt sluttdag, og det er ikke noe tidsbegrensning i produktene. De går i teorien uendelig fram i tid. Så litt over på det globale ETP-markedet. Her ser vi at det begynte å ta seg opp på, eller startet på starten av 2000-tallet. Og siden den tid så har du hatt en fantastisk utvikling i handel når det kommer til ETP-er. Som du ser på grafen her, så har det vokst og blitt en veldig stor andel av det globale børshandelen per i dag. I det amerikanske markedet, som jo det største markedet i verden, så ca. 25% av all børshandel i ETP-er, altså Exchange Traded Products. Vi ser økende tilvekst også i Europa og Skandinavia. I Norge henger det litt etter. Der tror jeg det er en godt og vel 4% av handelen på Oslo Børs som i ETP-er. Men her også ser vi stadig økende etterspørsel, også vekst i dette markedet. Investorer ønsker
rett og slett en bredere tilbud, en større verktøykasse, som Tommy så fint kalte det. En større verktøykasse å benytte seg av når de er ute og investerer i markedet. I det svenske markedet, for eksempel, så hadde, der har vi jo lignende produkter. Der var det et produkt som går mot den tyske DAX-indeksen, som en dag for noen uker siden var mer handlet enn noen andre av de svenske aksjene. Da snakker vi store selskaper som for eksempel Hennes & Mauritz eller Ericsson. Og dette dagsproduktet var mer handlet, altså det mest omsatte produktet på den svenske børsen. Så litt over på hva det faktisk er. Det kalles for bull og bear, og det er, representerer rett og slett om man tror på oppgang eller nedgang i underliggende marked. Bull, eller okse som det heter på norsk, er jo et symbol for stigende kurser og forventning om at markedet skal stige. Det er mange som har forskjellige forklaringer på akkurat hvorfor oksen har fått dette meget ærefulle oppdraget, men den vanligste forklaringen er at oksen stanger hornene sine oppover. Og et bullprodukt kjøper man da når man tror at underliggende marked skal stige, og også ønsker giring på plasseringen sin. Bear på den andre siden er jo et symbol for fallende markedsutvikling, og også tro på at markedet skal falle på sikt. Hvorfor bjørnen har fått dette litt mindre ærefulle oppdraget er ikke helt godt å si, men vanligste forklaringen der er at bjørnen slår sine mektige klør nedover. Og bear-produkter er da for de som tror på fallende marked og også ønsker giring i produktene sine. Så litt hvordan det faktisk fungerer. Kjøper man et bullprodukt, så vil kursutviklingen på dette bullproduktet, det vil følge kursen til underliggende aktiva, multiplisert da med giringfaktoren. Som dere ser på grafen vi har tegnet på høyre siden her, sånn, så har du kursutviklingen til underliggende er den lyseblå stripen, mens kursutviklingen til bullproduktet, som da er koblet til underliggende, er da den mørkeblå stripen. Man ser at når underliggende stiger, så stiger også verdien på ditt bullprodukt. Her har vi satt en giringfaktor på 2, altså den svinger da dobbelt så mye som underliggende i samme retning. Så stiger underliggende, så stiger bullproduktet. Faller underliggende, så faller verdien på bullproduktet. Men da dobbelt så mye som underliggende faktisk svinger. Bear på den andre siden beveger seg da stikk motsatt av kursen på underliggende aktiva. Her også selvfølgelig multiplisert med giringfaktoren. Den har vi også satt til 2 i dette eksempelet. På høyre siden her ser dere samme, eller en lignende graf. Den lyseblå linjen er kursutviklingen i underliggende, mens den mørkeblå er da kursutviklingen til bear-produktet som er koblet til underliggende. Og bear er jo da for de som tror på fallende kurser. Og her ser dere at når underliggende marked da stiger, så faller verdien på bear-produktet ditt, mens når underliggende marked faller, så stiger verdien på bear-produktet ditt. Så dette er bull og bear, er en veldig enkel og snedig måte å kalle det shorte markedet på. Her kan det handles jo som en vanlig aksje, og det gjør det veldig lett å posisjonere seg i markedet, uansett om du har tro på stigende eller fallende kurser. Litt flere eksempler. Her har vi også en variant hvor vi har satt både bull og bear med 2 ganger giring. Og det er viktig å nevne at du får jo dobbelt så høyt avkastningspotensial når du har 2 ganger giring, men du har også dobbelt så høy risiko. Det slår begge veier, og det er meget viktig å huske på når man er ute og leker seg i markedet. Her ser man at man har kjøpt et bullprodukt, og en dag så stiger underliggende, som da bullproduktet er koblet til, med 5%. Samme dag vil da verdiutviklingen på ditt bullprodukt stige da med 2 ganger utviklingen til underliggende, altså 2 ganger 5%. Og du vil da ha en kursutvikling som er positiv på 10%. Kursen i underliggende er her markert med en stiplet linje, mens kursutviklingen på bullproduktet ditt er markert med en hel linje. Bear fungerer stikk motsatt. Da satser man jo på at underliggende marked skal falle. Og her har du handlet et bear-produkt, og en dag senere så faller bear-produktet ditt med 3%. Og samme dag vil da
underliggende faller med 3%, og i samme dag vil da bear-produktet ditt stige med 2 ganger utviklingen, altså 6%. Så du får da 2 ganger den daglige prosentvise utviklingen i underliggende når man handler disse produktene. Det er viktig å legge merke til at det er en såkalt daglig rebalansering her, og at det er da den daglige prosentvise utviklingen som multipliseres med gearingfaktoren. Litt over på hva Nordea faktisk lanserte 16. september. Vi kom med 14 nye produkter, og der er det noen nyheter som ikke har vært mulig å handle tidligere på Oslo Børs. For det første så kan man nå handle store, likvide og utenlandske indekser på, direkte på norske børs, som da handles i norske kroner. Og vi har også introdusert 5 ganger daglig giring på noen av produktene. Tidligere har man ikke kunnet handlet med så mye som 5 ganger giring heller, så det er nok et nytt verktøy som man kan benytte seg av når man handler i markedet. Først og fremst så har vi lansert både Bull og Bear OBX-indeksen ganger 5. OBX-indeksen er jo de største selskapene på Oslo Børs, og i produktene våre så vil de da svinge 5 ganger den daglige prosentvise utviklingen til OBX-indeksen. Vi har også lansert både Bull og Bear på den tyske DAX-indeksen. Den består da av de 30 største selskapene, eller 30 av de største selskapene, notert på børsen i Tyskland. Her har vi både Bull og Bear med 2 ganger giring, og Bull og Bear med 5 ganger giring. Vi har også lansert på det amerikanske markedet, på S&P 500, som består av 500 av de største selskapene notert i USA. Her har vi også Bull og Bear ganger 2 og Bull og Bear ganger 5. I tillegg til at vi har tatt på en litt bredere europeisk indeks, Eurostox 50, som består av 50 av de største selskapene i eurozonen. Her har vi også Bull og Bear ganger 2 og Bull og Bear ganger 5. Så totalt så har vi da 14 nye produkter koblet til ulike markeder og med ulik giringfaktor. Jeg nevnte kort litt om lave kostnader i starten. Det kommer jeg litt mer tilbake på etterpå, men det er da en årlig administrasjonsavgift på 0,59%. Her har vi lagt oss på et veldig lavt nivå, nettopp så det også skal være interessant for store og institusjonelle investorer å handle produktene. Tikkeren på produktene når man skal inn og handle det og søke det opp i ulike nettmeglere, ser i et tilfelle slik ut, så må jeg ta en kort forklaring på hvordan man skal søke seg fram her. Først så ser man på Bull, eller Bear kan også stå der. Det angir da hvordan produktet utvikler seg i forhold til markedet. Tror man på stigende kurser, så skal man handle en Bull, mens tror man på fallende kurser, skal man handle en Bear. Så kommer forkortelsen for underliggende produktet er koblet til. I dette tilfellet er det OBX. Og det angir da at det er OBX-indeksen som produktet følger. Der kan det også stå eksempelvis DAX eller S&P 500. X5 det angir da giringfaktoren til produktet. X5 er da ganger 5, altså det svinger 5 ganger så mye som utviklingen i underliggende. Og til slutt så er det da utsteder. ND står da for Nordea i dette tilfellet, og det markerer da hvem som er utsteder for produktet. Så slik ser tikkeren for en Bull OBX ganger 5 ut, hvis det er noe man ønsker å handle. Så en liten ting man må være litt obs på når man er ute og handler disse produktene, det er jo produkter som svinger mye. Svinger da hendelsvis 2 og 5 ganger så mye som underliggende markeder, så det går fort opp og det går fort ned. Og da er det viktig å være oppmerksom på den såkalte daglige rebalanseringseffekten. Jeg nevnte det kort tidligere i presentasjonen at det er da den daglige prosentvise kursutviklingen i underliggende som multipliseres med giringfaktoren. Og det gjør at dette er produkter som egner seg veldig godt i såkalte trendende markeder. The trend is your friend. Da mener jeg enten markeder som om de så stiger eller faller. Da kan man jo plassere seg etter hva man forventer, men hvis det er veldig volatile markeder, altså de går litt opp, litt ned, litt opp, litt ned over en lengre periode, så vil konsekvensen av disse kalle boostes, nettopp fordi det er jo en ganske kraftig giringfaktor i produktene også.
Jo høyere denne giringfaktoren er, jo mindre egnet er derfor produktene for langsiktig sparing. Det er produkter som egner seg veldig godt til trading. De svinger fort, men det er ikke noe du kjøper i dag, og så putter du det i skuffen, og så venter du 6 måneder, og så ser du hvordan det har gått. Det er for den aktive og erfarne investoren som har et klart syn på markedet, og også liker å følge med og liker å ta litt kortsiktige bets. Her er det veldig mye tall, men det gir også en god forklaring på hvorfor dette egner seg i trendende marked, og hvorfor det egner seg mindre i volatile markeder. Hvis vi starter helt til venstresiden her, sånn, så har vi utviklingen i en underliggende indeks, målt over 9 dager. Så har du indekskursen, den starter da på 100, som dere ser i kolonnen nummer 2 her. Og gjennom denne 9-dagersperioden så har du en ganske jevn stigning. Den stiger med 1% en dag, så faller den litt tilbake, men jevnt over da 9-dagersperioden så stiger den totalt med 5%, som dere ser nederst i venstre hjørne her. I kolonne som følger, så har vi tatt henholdsvis bull ganger 2 og bull ganger 5, og så bear ganger 2 og bear ganger 5, som da er koblet til den indeksen. Og kursene på disse produktene vil jo da svinge henholdsvis etter hvordan indeksen utvikler seg. Og nederst så ser du da utviklingen etter en 9-dagersperiode. Og da ser du at du får da denne daglige rebalanseringseffekten blir jo forsterket, altså man får en såkalt renteeffekt i dette trendende markedet. Så utviklingen da i en bull ganger 2 skulle man kanskje tenke at var da 2 ganger 5%, ettersom det er det som har vært utviklingen over 9-dagersperioden. Men her får du da en forsterkende effekt, og den er totalt da 10,20%. Mens for en bull ganger 5, som man kanskje skulle tenke hadde vært på 25%, har da steget med totalt 27% gjennom perioden. Bear-produktene også har jo falt mindre enn hva man skulle forvente. Der skulle man forvente at de kanskje hadde falt med henholdsvis 10 og 25%, men de har også falt mindre, nettopp på grunn av den daglige rebalanseringseffekten. Så det egner seg i trendende markeder. Så har vi også et eksempel her på et litt mer volatilt marked. Akkurat samme oppsett. Du har utviklingen til underliggende indeks på venstre siden her. Så har vi tatt over en 9-dagersperiode. Så ser man utviklingen i indeksen. Den starter på 100 her også. Så går den litt opp, litt ned, litt ned, litt opp, litt ned, litt opp. Men ender da på 100 igjen over 9-dagersperioden. Altså den har hatt en utvikling på 0% gjennom disse 9 dagene. Og som du ser på samtlige av bull- og bear-produktene, så har de da falt i verdi. Selv om underliggende da har totalt har utviklet seg med 0%, så har alle produktene falt i verdi. Og for å forklare det veldig kort, så er det på grunn av den daglige rebalanseringseffekten, så får du da en såkalt rentes-renteeffekt. Og sett at et marked skulle falle med, hvis man bruker et eksempel, hvis markedet faller med 50%, så må det jo da stige med 100% igjen for å komme tilbake på samme nivå. Så den effekten blir da selvfølgelig forsterket når du også har en giring-effekt inne i bildet her sånn, og den svinger jo naturligvis da mer på 5 ganger giring enn på 2. Kanskje noen av dere som øynet at det var underliggende som handles i en annen valuta enn norske kroner, og det har også en effekt på produktene. På Eurostoxx 50 så handles underliggende da i euro. Det samme gjør det på den tyske DAX-indeksen. Og S&P 500 handles da i dollar. Og når man handler bull og bear som er koblet til disse indeksene, så har man også da valutaeksponering mot den utenlandske valutaen som indeksene handles i. Altså henholdsvis euro og dollar for våre produkter. For OBX-en den handles jo nok, så det vil ikke ha noen effekt. Da er det kanskje naturlig å tro at for et bull-produkt så er man lang den utenlandske valutaen, altså man tjener ved styrkelse i utenlandske valuta, mens for et bear-produkt så er man short, altså man taper på en styrkelse i utenlandske valuta. Sånn er det ikke. Utviklingen av valuta den fungerer på nøyaktig samme måte i både bull og bear, og en styrkelse av den utenlandske valutaen mot norske kroner vil ha en positiv innvirkning på kursen i både bull og bear. Det vil naturligvis også da ha
en negativ effekt hvis utenlandsk valuta svekker seg. Så det er også en viktig element å huske på når man handler disse. De blir også påvirket av valutakursen til den utenlandske valutakursen som underliggende indeks handles i. Valutaeksponeringen øker ikke med giring. Giringen er på utvikling i underliggende. Man har selvfølgelig en bredere eksponering når man handler et produkt som har fem ganger. Da får man jo fem ganger så mye som det man faktisk handlet. Men utover det så påvirker ikke giringeffekten valutaeksponeringen. Kort om omkostninger. Man betaler vanlig kurtasje som for vanlig aksjehandel. Og man betaler også en vanlig spread, som også er på aksjer. Altså det er en forskjell mellom kjøps- og salgskurs. Kurtasjen varierer jo mellom de ulike nettmeglerne, men man betaler akkurat vanlig kurtasje som man gjør når man handler vanlige aksjer hos for eksempel Nordnett. I tillegg til det så kommer det en administrasjonsavgift. Den er på 0,59% per år. Her har vi tatt et eksempel hvor man har handlet en bull eller en bear for 100 kroner. Da vil man betale 59 øre i året, som da trekkes, som daglig trekkes ut fra kursen. Altså det vil da trekkes en daglig kostnad på 0,16 øre per dag. Tar man enkelt og greit 59 øre og deler det på 365 dager, som det da er i året. Så det er produkter som er billige. Det er utover vanlig kurtasje så er det da en ganske liten avgift som kommer i tillegg. Bruk det riktig. Dette er produkter som er for de som er aktive i markedet og følger med, og ikke for de som nødvendigvis skal spare til eller se på det som langsiktig sparing. Det egner seg ikke for. Man kan selvfølgelig sitte på produktene over flere dager eller over en uke eller to. Men når man begynner å snakke om antall måneder, så er det viktig at man i hvert fall følger godt med og ser på utviklingen. Når det er sagt, så er det jo en veldig snedig og enkel måte å plassere seg i markedet på, enten om man tror på oppgang eller nedgang. Og det er også en veldig billig finansiering. Her får du henholdsvis 2 og 5 ganger det beløpet man handler for. Og særlig med bear-produktene, så er det vel kanskje den enkleste måten. Nå skal jeg ikke si at det er den aller billigste, for det finnes flere muligheter, men at det er den enkleste måten å shorte markedet på, det kan jeg være ganske sikker på. Det er altså så enkelt som at man kan gå inn og handle bear-produkter på Oslo Børs, og man da posisjonerer seg for nedgang i markedet. Vær oppmerksom på giring-effekten. Det gir da økt risiko og effekt, særlig på lang sikt. Så når man handler det, så må man være på ballen og følge med i markedet. Vær også obs på valutarisikoen. Verdien på produktene vil jo også svinge da ettersom hvordan valutaen som underliggende handles i svinger. Og sist, men ikke minst, så har man oppmerksom på utsteder av produktene. Disse produktene er jo da utstedt av Nordea, som jo er en meget stor og solid bank. I det norske markedet så er det hovedsakelig Nordea, DNB og Handelsbanken som har produkter, eller slike produkter på Oslo Børs, og de er alle store og likvide aktører. Skulle man handle det kanskje i utlandet, så burde man kanskje være litt mer obs på utsteder, for man har da risiko mot utsteder, hvis for eksempel utsteder skulle gått konkurs. Det var egentlig det jeg hadde planlagt her. Jeg vet ikke om du har tikket inn noen spørsmål underveis, Tommy? Du, det har kommet inn et par, og det er bra. Og til dere også som brenner inne med noe dere lurer på, det er bare å fyre løs på kontrollpanelet deres og skrive disse spørsmålene inn da i det feltet hvor det er mulig å skrive inn til oss. Vi kan jo begynne med et Nordnett-relatert spørsmål først. Da er det en som spør, hei, kan jeg kjøpe disse produktene på en Zero-konto? Også en kapitalforsikringskonto, Zero-konto som vi har i Nordnett. Det kan man altså ikke. Det du kan handle på den kontoen, det er ETF-er. Det som Jakob har pratet om i dag, det er jo per definisjon ETN-er.
Så typisk børsnoterte fond som går én til én mot underliggende, det kan du ha på en silokonto, ikke girede produkter. Og så har det kommet inn et veldig bra spørsmål til deg, og det er hei, veldig bra med bull og bear produkter, men det virker som at produktene til Nordea ikke handles hyppig nok, som da igjen medfører at man blir sittende uten å få solgt, kjøpt. Har du noen kommentar til dette? Det har jeg. Og man kan alltid både kjøpe og selge produktene. Ettersom at Nordea er utsteder, så stiller vi også, er vi også som kalles for market maker for produktene. Og market makeren vår stiller da daglige kjøps- og salgskurser som man da til enhver tid kan handle på. Så man er ikke avhengig av at det er både kjøper og selger i markedet for å kunne kjøpe og selge produktene. Så det skal gå i noe fall. Og så er det jo, kan du nevne det også, Jakob, at dersom det ikke er noe handel i produktet, så vil på en måte ikke grafen oppdatere seg. Så da kan du se ut som det ikke skjer noe, men hvis du faktisk går inn og ser på produktet, så vil du jo se da at denne spreaden, differansen mellom kjøper og selger, den vil jo da flytte seg ettersom underliggende går. Så selv om det ikke er noen fysiske kunder, altså Nordnett-kunder eller andre som har lagt ut ordre i ordreboken, så vil man jo alltid da kunne hitte på marketmaker. Det er vel også et greit svar på det. Yes. Og så er det en som spør, Jakob, finnes det bull og bear-produkter på enkeltaksjer på Oslo Børs? Det kan kanskje jeg svare på også litt fra Nordnett-hold. Det er mange forskjellige produkter for enkeltaksjer. Jeg så at en del av dere ikke fikk opp skjermen jeg viste her i stad, men jeg kan jo vise dere en del av de andre ja, rent litt mot slutten her. Så jeg vet i hvert fall at DNB har jo to ganger bull og bear på flere av de største selskapene på Oslo Børs. Det stemmer. Det er bl.a. Norsk Hydro, Sidrill, Statoil. Det er vel også på DNB. Så er det et ganske bredt utvalg av enkeltaksjer også, som man kan handle med giring. Så er det et spørsmål fra en god kunde av oss. Han spør når kommer dere med bull og bear på OBX-aksjer med høyere giring enn 2? Er det noe som ligger i pipen? Nå har vi jo lansert bull og bear på OBX ganger 5. Men ikke på, aksjer, OBX-aksjer. Enkeltaksjer. Der har jeg ikke noe konkret dato for når vi skal lansere ytterligere produkter, men det er selvfølgelig noe vi ser på. Og det er vel, kall det litt tilbud og etterspørsel. Hvis det er noe som noen spesifikke aksjer eller marked som er ønskelig, så kan vi selvfølgelig se på det og også lansere det. Men jeg har ikke noe fastsatt dato for når det kommer en ny lansering med eventuelt 5 ganger giring på enkeltaksjer. Det har jeg ikke. Nei. Da har det vel ikke kommet noen flere spørsmål enn det. Dere får bare fyre løs her mens dere er på. Skal vi se. Hvilke selskaper inngår i Eurostox 50-indeksen? Hvor kan jeg finne info om dette, er den som spør, Jakob? Det enkleste er rett og slett å gå inn på i nettlisten din, eller gå inn på Google, så skriver man Eurostox 50, og så får du opp en ja, sikkert flere linker der, sånn, men velge ut den øverste av de, og så vil den henvise til indeksen, og også hvilke selskaper som er i den indeksen. Det er store, likvide europeiske selskaper. Har ikke noen akkurat i hodet for øyeblikket, jeg husker ikke alle 50, men for eksempel Banco Santander, Nestlé, vet jeg der. Altså store europeiske selskaper. Hva er årsaken til at ETN ikke kan handles på investeringskonto Zero? Det er jo i og for seg et godt spørsmål det òg. Må jeg ærlig innrømme at det vet jeg ikke helt svaret på, men fra gammelt av så var det jo kun fond som kunne handles på den type konti. Og så gjorde jo
Nordnett også tilpasninger, slik at kundene våre kunne handle aksjer. Det kan jeg selvfølgelig sjekke ut nærmere for deg, til deg som har lurt på det. Men jeg er ikke 100% sikker på hva årsaken til det, men man kan det i hvert fall ikke. Men du kan handle, som sagt, ETF-er, altså børsnoterte fond som går én til én. Så for eksempel Exact OBX, som går da én til én uten underliggende giring, kan du handle på en zero-konto eller andre type ETF-er. Og så er det spørsmålet, Jakob. Kommer det noe på råvarer som brent, VTI etc.? Er det noe som ligger i pipen deres? Definitivt. Nøyaktig når det kommer, det vet jeg som sagt ikke. Men vi har sett på både på brent og også på en muligens noe på gull. Utover det så har vi vel ikke sett på så mange muligheter på råvarer, men vi har også sett litt på å gjøre noe innenfor valuta, som vi tror kan være populært. Altså enkle euro mot norske, eller euro mot dollar er naturligvis de to mest populære, og også de vi har sett på å lansere. Men jeg har ikke noe fastsatt dato der heller. Nei. Så har det kommet inn et veldig godt spørsmål, Jakob, og det er som følger. Hva er det som avgjør startkursen om morgenen? Jeg regner med at det ikke er så lett å handle fra gårsdagens avslutning, dersom det ligger an til en sterk opp-ned-utvikling neste dag? Det er et veldig godt spørsmål, og da går det litt over på det tekniske. Når man handler disse produktene, så for å handle på indekser, så må man jo gjøre det gjennom såkalte futures-kontrakter. Og futures-kontraktene, de beveger seg jo hele tiden, altså også utenfor for børsens åpningstid. Og det er da utviklingen på futures-kontraktene som er avgjørende for hva som blir da åpningskursen, altså hvilken kurs marketmaker hos oss setter ved åpning. Futures-kontraktene er jo veldig har jo veldig lik utvikling som faktisk utviklingen også i underliggende, men de kan da også bevege seg gjennom etter børsens stengetider. Var det et brukbart svar på den? Det er litt teknisk på det, men det står også ganske bra forklart i brosjyrene for hvert enkelt produkt, hvis man ønsker å lese seg litt mer opp på akkurat hvordan det underliggende handles nettopp gjennom slike futures-kontrakter. Ja. Og apropos mer informasjon, som jeg sa innledningsvis, nå håper jeg alle kan se Nordnett-siden her. På nyheter her så ligger det litt mer info om det som Jakob har pratet om. Nordea har nå hatt en kampanje hos oss for å vise fram disse produktene. Så her er det jo bare å trykke på det og hente ut brosjyrer og den type ting. Se video. Eventuelt så ligger det jo da kjøps- og salgsknapper til alle disse produktene. Alternativt skal man jo gå da inn naturligvis på ETN-er her, og da kommer man jo inn i dette søket. Og da må man jo f.eks. finne Nordea her som utsteder, trykke på ETN, giring og søke seg fram til det. Alternativt, siste, hvis man ønsker f.eks. en BROBX, så vil man jo da kunne skrive dette inn i det feltet her, og du får opp ulike alternativer her. Og jo mer du skriver i dette feltet, jo mer får du opp. Så i hvert fall for disse Nordea-produktene så ligger jo det i hvert fall veldig lett tilgjengelig her enn så lenge. Jeg pratet litt innledningsvis også om at dette blir jo mer og mer populært. Vi ser jo at både kunder som liker litt svingninger og liker å ta risiko, de syns dette er ålreite produkter og enkle, transparente produkter. Det vi også ser er jo at en del som tidligere har handlet fond, trende litt over til å handle mot disse produktene også. Det er som jeg sa tidligere, at man får da likvidert med en gang, og man handler til kurs. Istedenfor å da måtte innløse fondsandeler hos forvalter, og man må vente nesten en uke da på å få pengene. Som jeg sa også tidligere, man kan jo følge med på flowen både i markedet generelt, men også hos Nordnett hvis man går inn her under aksjer, Norge
og ser på det som er mest omsatt hos Nordnett. Så ser vi jo da at det ligger eksakt derivat Bull her. Det er jo kanskje en av de mest kjente i markedet, som handles for mange, mange millioner hver dag. Og så på neste på lista her, det er Bull Seadrill. Den er handlet for 814.000. Så det er jo til deg som lurte på om det finnes Bull og B-produkter på enkeltaksjer, så er jo dette er jo en av de. Og DNB er jo da utsteder av en del av de. Går vi litt lenger ned her for å finne, så finner vi da BROBEX og DAX indeks ganger 5 fra Nordea. Disse har handlet for henholdsvis 600.000 og 558.000. Så ja, dere ser jo selv at dette er det handles ikke like mye som Statoil og Hydro og så videre, men det blir mer og mer populært, og det ser vi hver eneste dag også på denne statistikken. Så med det så tror jeg det nærmer seg helg, kanskje for noen av dere. Jeg vet ikke om du vil si noe avslutningsvis, Jakob? Nei, jeg tror vi har fått med oss det meste her sånn. Var det noen gode, relevante spørsmål som også kom, som jeg kanskje glemte å ta med i presentasjonen, men vi fikk jo avklart det. Veldig godt. Da får jeg takke for din tid, Jakob, og takk til dere som møtte opp. Takk for alle gode spørsmål. Og så er det jo bare da å følge med også på vår side her, kurs og seminarer, og melde seg på det som måtte være interessant. Og det er jo førstkommende da er jo ja, et nettmøte med Carnegie. Vi har ulike investorkvelder. Vi har en forvalter som skal prate om investeringer i Russland, etc. Så da får jeg ønske alle en god helg, og så høres vi snart igjen. Ha det bra.